Ok, Morgan, viskalgo jenom upgaven. Før å starte, jeg fikk masse spørsmål fra dere, og jeg var litt overrasket fordi en del av de spørsmålene var veldig basiques spørsmål. Så det ser ut at en del av dere har startet å se på kurs. Bare for oppgaven. Bare litt kommentar før å starte. Ok, så vi skal gå gjennom alt. Det blir mest sannsynlig veldig likt til øvelse på eksamen. Ok, så hvis du er fortsatt bra den oppgaven, det blir veldig enkelt for en del av de eksamen. Ok, så vi skal først starte med prognose. Oppgaven 1, så vi har de første 7 périodes som er gitt for faktisk etterspørsel. Ok. Det første spørsmål er lag prognoser fitting basert på et 3 måneders glidende gjennomsnitt. Den første spørsmål er hva mener fitting? Slik at dere forstår hva vi snakker om. Når du gjør statistikk, prognose, vi starter å lage prognose om samme data at vi har allerede etterspørsel. Ok? Hvis vi går opp, un screc. Vi har 18 périodes. Ok, så første spørsmål, det er en spørsmål om statistikk metode. Vi alltid starter per å fitting. Metode. Grunnen at når du har forskjellige metoder, moving average, weighted moving average eller exponential smoothing, ok, du må velge une of these méthodes. Pour gjøre det, du startes au lag une prognose om périodes où tu as already historical data. Chica, tu can samling d'une prognose au état spécial. Ok, so we start some. There est le point of fitting. They are at we can bruke historic data or meta special for simulating my prognose of meta special. For example. So this moving average, glidende gjennomsnitt, mais 3 périodes. So first thing, moving average, via gjennomsnitt. Over 3 périodes. Så selvfølgelig, vi kan ikke regne på de 3 første périodes, fordi vi trenger først de 3 périodes for å lage den første prognose. Så vi skal skrive sånn. Moving average med 3 périodes i période 4. Det er derfor gjennomsnitt over
three periods. Then first, et special are niti. Then andre are otifem. Ou den tredje are undrotu. Ou videl petre. Vi prevoit bare yen omsnit. Ou therefore, vi are niti tre. So, vi snakom fitting for the dar po den I period 4 vi are et special. So, po en mot vurfur lage vi prognose nor vi a alrede et special. Vi yodesh li kat vi ken seat den ar bedre eller ike en en andre metoder. Ok? Avec la toile, vous pouvez starter ou la prognose over période où vous avez la historique data? Ja, nein? Ok. Ça me dit, vous pochette. Otifem plus une de retour. Plus une ro del petre. Ou den ar niti sex. Une ro tout plus une ro. Plus les pichus del petre. Ok, so de et le tiden plus ni tissu plus otiote del petre. Ok? Soit de l'indro. Vis yes put indro 3. Indro 3? Oh, ja. Ja. Sorry. Ja. Sorry. Rigtig. En, to, tre. Forregne. Rigtig. So, hvis jeg spurte for moving average... Moving average over two periods. Det blir average of this, average där, där, där. Ok? Så där klart för alla. Ingen problem med moving average. Enkelt, det går greit för alla. Ja. Bra. Ok? Så nu samma spørsmål med vecket, så spørsmål la prognose fitting basée pour 3 mois avec un glidende genomsnitt, mais avec 0,1, 0,3 ou 0,6. So, first thing, we are sum et weighted moving average. And things are victi at sum. Of all vec are lig til n. Ok? So da de victi, ellers vis cal overestimate, eller underestimate. Vis vi are en sum somar mindre en n, vis cal underestimate, vis vi are en sum somar over en et, vis cal overestimate. Ok? So de a victi at
via une reposante of information, pas de moteur. So something vi treng tre période før au start aura une prognose. So umuli fois di tre first o then first waiting moving average mais tre période i période fir nul n niti plus nul tre ganger onti fem plus nul sex ganger une retour au résultat dia niti sex. Nul n ganger oti fem plus nul tre ganger oti tu plus nul sex ganger une ro. Allez, une ro. So, un thing somar vanli au yeur at lister vec ar po d'un namerest période, ok? So in poden période, störst vekt ad poden période fire, o so videre, ok? So de avel de vanli at vi ar, vi prøv o set mest vekt poden sist période. Principe ar vanli den følgende, de ar ideen at du får mer information fra hva har skjedd i går enn hva har skjedd to uker siden, ikke sant? Så ideen det å sette større fokus på den nærmeste periode. Ok? Så det ikke en regle, men vanligvis vi jobber sånn. Derfor har vi 0,6 på siste periode. Ok? Waiting moving average. Nul comma n ganger une ro tout plus nul comma tre ganger une ro plus nul comma sex ganger niti sex. Niti mi. Oh. O sex. Waiting moving average. Entre période et période chu. Nul comma n ganger une ro. Plus nul comma tre ganger niti chu. Plus nul comma sex ganger une ro tre. O de alictil une ro n. Ok. Selvfølgelig, alle waiting moving average kan bli skrivet som en vanlig moving average med vekk. Så vi kan se del per 3. 0,3. 0,9. Ganger 87. Plus. Ok, ou via n formule en somme avec délit til moving average, men via vec. Ok? So nous, via un pronos pour sa même période, so de ar muli au chaud vis den ar narmere en. Den. Ok? Et le point. Mais faire au yode,
viscal first, Chopo exponential smoothing, exponential glattening. So, this Visker formulen, it demeure at vitrenge bar i période en pronos i période nul. Exemple, vitrenge bar den som ugangspunkte. So, exponential. So, spørsmålet nå hva kan være den første prognose f0. Vi har ganske mange måter å gjøre det. Først, vi kan gjøre det sånn. Bare velge en tall ferdig. Vi kan se at det nytt igjen. Hvorfor? Fordi. Det lov. Men selvfølgelig på en matematisk måte, det litt svak som argument, så det bare velger den. Den andre, det også at ja, jeg skal bruke der prognose fra moving average. Og jeg starter der. Men selvfølgelig, problemet blir veldig fort at vi har mistet alle informasjon. De tre første informasjonene blir mistet. Så jeg antar at vi tar først gjennomsnitt over hele etterspørselen. Ja, så gjennomsnitt av etterspørselen som oppe. Så vi starter med 95. Ok, så en point at vi har et prognose med exponential glattening fra den første periode til den siste. Vi har ingen offset. Yes? So, période 2, de 95 plus 0,8, tror jeg. Ja, 0,8. Ja. Sorry. Ok, så der vi 90. Vil dere at jeg skriver alle formulen? Nei? Det går greit? Bare resultat? Første. Det gjennomsnitt over L etter spørsel. Så hvis du tar gjennomsnitt over etter spørsel, du starter, du får 95. Ok, men som sagt, du kan velge hvilken tall du vil. Det bare en statistisk argument for å starte. Ok, så F 3, det nittien, pluss 0,8, forskjell mellom 85, og
OK. Au tissu. So. Nous devons voir au tissu. Boum. Nitini. Période. Femme. Période femme nitini. Plus nul comme haute. Ndro moins minus nitini. Ok, il y a ce qu'il reste et le titre dans cette formule. Ja? Ok. So, first, un little point. Here, we are un parameter, for the we set that we are un Gladni coefficient of 0,8. Ok? There. Pour weighted moving average, we are two forcerly parameter. Then first, they are all vague at viewed over three periods. Or then andre, they are divec. OK? Self-fulgely, they are muli au vague an anet vec. For example, we can ta 0,8, 0,5 ton, ou 0,05. Ou d'as qu'elle vit faut un anet form of un anet prognose. OK? Ou d'as la vie bar très période. So vi mo forstour at vi ar osso parameter pour ver méthode so du can bestem. So du can set at ye vil set un glattening of 0,8 et leur yescal brûle 3 périodes, 2 périodes, 5 périodes pour moving average et leur yescal ta 3 périodes ou 10 vectene et leur d'un autre vectene. Ok? So, da avi un vel de victi point pour statistique at grün, n of the grün, finken fit. Bar, same méthode, mais forcerly parameter. OK? So we can scrive moving average, mais 3 périodes, 4 périodes, 5 périodes, ou prove au finut, them are best parameter for moving average method. First thing. Andre thing, at we are finut, we are finut, vilken parameter are best per méthode, ou we prove au finut, then best méthode. OK? Two things. They go right on there? Yeah, nein? OK. So, vår spørsmål nå at vi har regnet hele prognose, hele tre méthode, alle parameter var gitt, men vi kan også sette prøve å finne ut hvilken parameter er best. OK? Så nå, spørsmålet er regn MFE. Hva MFE? Hva mener MFE? Spørsmålet er hva MFE? MFE meneur mean forecast error. So
Et le point est at vi ar en fail melom vi boom melom vor pronos o et aspershel. Det blir hele tiden sånn. Så spørsmålet hvor mye bommer vi? Og før å spørre oss hvor mye bommer vi, spørsmålet det vår prognose riktig? Jeg mener at skal vi underestimate eller overestimate? Ok? Hvis vi legger en prognose som hele tiden over etterspørsel, det mener at vi overestimate. Ok? På motsatt side, hvis vi lager en prognose som hele tiden under etterspørsel, vi underestimate, så vi et problem. Målet at på in average, så på en gjennomsnittlig, vi skulle ha en feil som veldig nær null. Ok? En gang vi over etter spørsel, en gang vi under etter spørsel, og men på slutten, vi lik. Så hvis du sjekker der, vi under, vi under, vi under, og der de litt over. Spørsmålet det på gjennomsnittlig rundt zero. Slik at vi vet at vår prognose riktig. Ok? Så. Vi skal først regne avvik mellom MA og etterspørsel. Ok, så første avvik x. Vi vet ikke, vi ingen data for de tre første perioder. Etterpå, under minus 93, 7. En. Tre. Minus 12. Ok? Så summen hvis summen minus 1, ikke sant? 8, 11, minus 2, minus 1. Minus 1 del per 4 prognose. Vi en MFE som 0,25. Så, det mener at vi underestimate, ja, ups, jeg vinner underestimate, men vi en veldig liten error. Ok? Neste med weighted moving average. Så 4, 3, minus 3, unnskyld. 4 og minus 3. Så vi to del per 4, 0,5. Ok, så det mener at ja? Ah, 13, unnskyld. Jeg liker litt fort. Så, minus 4, 8, 8, 16,
minus 1 del per phi minus 2. OK? So we said that phi in moving average are mye bedre, and vi are in modeler som are mer recti me waiting moving average and me moving average and me MMA. WMA. OK, ça me tient, mais... oops, sorry. So, put in first... we are minus 5, minus 6, minus 15, plus 15, plus n, minus 3, 5, au 14. OK, au genomsnitt har vi minus 1. Så, det mener at modellen som er på waiting moving average eller på MF, på exponential smoothing, vi underestimet veldig ofte prognoser. Hvis du sjekker på hele resultat, vi er veldig ofte under etter spørsel. Så for oss, modellen som er best riktig er MFE. OK? Så nå vi skal se på på MAD. Hva er forskjellen med MAD? MAD mener min absolutt deviation. So, file eller avik, samme meninger, ikke sant? Forskjellen at der vi snakket om absolutt verdi, som det største forskjell mellom MAD og MFE, ok? Vi kunne skrivet min absolutt error, ok? Så på en måte vi har min forecast error, en annen måte min absolutt error. Så forskjellen er vita bare positiv verdi. 7 er positiv, 1 er positiv, 3 er positiv. Det var minus 12, nå er det 12. Og summad er nå gjennomsnitt over disse 5,75. OK? Da vi. Samme ting. Tre første periode, ingenting. 4, 3 i stedet av minus 3, 4, 13. OK. 6. Og siste...
Ar samme fem seks femten en tre fem fjorten. Og gjennomsnitt sju. Jeg fikk en spørsmål noen dager siden, og de spurte meg hvordan det mulig å samlinge metoder over en forskjellig antall perioder. Ok, der vi bare fire perioder, og da vi sju perioder. Første ting som de mener den tal mer nøyaktig enn de andre, fordi i statistikk mer du data, mer du nøyaktig. Ok? Så det første ting. Så normalt vi må vite standard avik av MAD på de tre forskjellige for å sammenligne. Ok? Det for advanced statistikk. Så vi skal ikke gå gjennom hvordan kan vi sammenligne på en skikkelig måte de tre metoder. Ok? Da vi prøver at det enkelt. Ok? Så men vi må vite at den mer nøyaktig enn de andre. Eksempel, bare antar at der du en feil av 20. Vet ikke hvorfor vi regner, og vi en feil av 20. I praksis, det skal endre den del. Ok? Så nå, to ting. Vi først så at MFI den smallest antall som nærmere til null. Så med den, vi vet at vi en negativ, som mener at vi underestimet, men på en vi gjør små feil, og det veldig symmetrik på en måte. Ok? Veldig samme feil. Hvis du sjekker der, en gang ja, tre ganger vi overestimet, en gang vi underestimet, men vi en stor underestimet, så vi rundt null. Så på MFE moving average er bedre. Hvis vi sjekker på MAD, vi bruker MAD for å sammenligne de tre metoder. Og der det en MAD som mindre, så det mener at moving average resultat som nærmere til prognose enn de andre metoder. Ja? Det mener at vi gjør mindre feil in average enn de andre metoder. Ok? Hvis du sjekker på tal, der vi gjør mer feil, der vi gjør litt mer, og der litt mer. Så den litt bedre, begge veldig lik. Men forskjellen med exponential moving er veldig det er klart. Der det stor feil, og der også. Ok? Så, nå vi sammenlignet de tre metoder, og spørsmålet da. Å lage prognose? No. Forecast. Så, i fremtid. Vi i dag. Og vi kan lage nos prognoses i fremtid med moving average. Ok? Og vi velger moving average på grunn av det. Smallest. Smallest der og der. Klart for alle? Nei? You? Ok. No spørsmål. So, moving average med tre perioder
une période haute, hein? Ni tissu plus une drôtre plus otiota del petre niti sex. Moving average I période ni une drôtre plus otiota plus plus niti sex dar dimene at I pour période ni vistate au bruque forige pronoser sovi state au mis mer au mer sicuet pour data pour prognose. I période ti ou den alik til niti sex. Niti sex. Ou dar avi otiote plus niti sex plus niti sex del per tre niti tre. So da den ar den ou den ar. So de meneur at I période ti vi bruker tre très forig, tout forig période om très data. So via mist en amer sicuet po verdiov po prognose. Clad folle? Ok, vite une pause. Yeah, yeah. Yeah. Ja, det simmal för väl gång. I är runt och som det är ett speciell detta ord. Det blir ungefär 5,2. Den första? Ja. Ja, jag gick upp på min ark, men jag kan ringa det med en gång om du vill. Ja, 95,6 som du sa. Och den är plus 96 plus 95,6. 93,2. Bäste är nous du bruc I formulen där det är bruc med komma mest information muli ok och där är på du runt det till 96 och där 94 ok för du på en praktisk motor där det som du vill men c'est fel que il faut bli mer nöjaktig där bättre bruc med komma I formulen ok det var spørsmålet.